vi skal ha den russevennen. Loss lusen. Viser at vi der på hverandre. Ja, det tror jeg mitt favorittøyeblikk. At alt lov. Romantiker. Og det tror jeg Jeg følte meg liksom, du vet, jeg på fotoshoot med L. Bli med! Jeg skulle spise to fiskeklaker på klokka. Hell! Ser nydelig ut. Takk! Herre, vi snakker mer om det. Du bor i Trøndelag, Trondheim, sammen med kjæresten din og sånn. Kommer du til å bli fin da? Kjempefin! Hvordan går det? Bra! Du har gjort litt andre ting, men så... Hva skal vi gjøre nå? Ikke... Nei. Ikke noe mer, Nora. Men nå jo... Nei, vis deg. Men trives du med å være litt godt da? Ja. Du gjør byen ganske mye kulere. Hurra! Feliz Navidad! Gratulerer med konfirmasjonen! Gratulerer med konfirmasjonen! Menstruation Day! Ok. Ja. det fint? Nice! Nei, det gjør jeg ikke. Så sånne ting. Satser du liksom stort i Danmark nå? Nei, det bare at agenten min derfra. Style Awards. Du fra... Jeg tror jeg snakket med deg sist år. Det krog. Ja. Og du Nei. Så første gang til El Style Awards, men du har jo vært... Historie, ja. Så lærer litt mer om... Du ser fantastisk ud. Takk. Would you... I will be kissing hypothetical season 5. Who is that? Ja, det noe i så fall. Nei! Josefine. Det skal handle om Josefine i dag. I dag skal hun prøve sitt... At ting at man har en skuldig lengde. Det er mye, da. Det er bra. Klart. Jeg har jo stått på scenen før. Ja. Skal prøve på det. Det hadde vært... Hva tenker du? Kan du se litt om hva du skal gjøre videre nå? Ja. Hvis det er lov å si. Jeg liker å være skuespiller. Skal på byen? Kose meg. Ja.